Hei, folkens. Velkommen tilbake til en ny video. I dag så skal jeg spille enda mer Genshin Impact. Ja, vi får nå se hvordan det går, da. Ja, vi får nå se hvordan det går. Som dere kan se, da, så har jeg sletta det og lasta det ned på nytt, og nå har jeg nesten 3000 trofeer. Og ja. Og så er det 420 gull, og jeg vil spare opp til den her. Og det er faktisk den, ja, en av de beste snøperene i gamet. Og ja. Egentlig så kan vi bare starte en battle nå. Sånn. Nå så spanner jeg sent. Skipen. Hvorfor får jeg aldri et kill? Jeg har to poeng. To poeng, liksom. Liksom, hvor svart er det? Nei, jeg klarte å ta noen, så var han unna dudskom og tok meg ut. Nei, vi kommer sikkert ikke til å vinne. Så klarer han ikke å gå sammen. Hører dere det her, så blir jeg sur. Det er mer til å suge, ass. Vet dere hva han suger? Han er skikkelig ille. Nei, nå. Men det har lært aldri liv en battle. Aldri gå ut av en battle, da går du bare ned i trofea. Det er et tips til å bli ganske profesjonell. Aldri gå ut av en battle. Vet dere hva jeg sier nå? Fuck. Kill assist. Woohoo! Teammaten min fikk quattro kill. Endelig, så... Jeg tar det som en gang, men jeg har ikke noe. Åh, støgg, ikke mitt.
Ta vel. Nei, kødder. Og så er det råd til Space Marine. Oi. Så. Nå stemmer jeg. Hobli hobli ho ho. Nå skal det ikke gjøre. I'm a motherfucking gangster bitch, motherfucking gangster bitch. I'm gangster bitch, motherfucking gangster bitch. And you suck, man. Bruh, you suck very hard. Men okay. Ingen så boom her. Så en av noen som har skrevet på navnet sitt at de heter for Suck It Easy. Høy da. Støgge fjert. Nei, en støgge ku. Ja, det var det livet. Ok, jeg skal nå så få rett kill. Eller ikke. Nei. Men jeg får kill assist, da kan jeg. Ja. Nå får jeg jævlig dritt. Men, men. Så får den gå. Nei, faen! Du tok han min og støgge, da. Nei, jeg skal dø. Jeg dreit til han duden der akkurat der, sånn. God of War, jeg tenkte. Han er ikke så veldig god. Fader! Rævsprekk. Ku. Rævkusprekk. Kill assist. Ta-da!
Steg. Det är en steg. Men det går inte bara som en steg för mig. Åh jävlar, steg gris är kuk. Nu ska jag jobba med att det är så ska jag fan för revenge. Men fan, vi tappt. Nej, vi vant.